Ok, Ling, du en av favorittene I racer. Hva venter du av regattaen? Ja, sånn som det ser ut nå, så ser det ut til å bli vanskelig. Jeg tror vi begynner med å peke på neste merke, og så får vi se om vi kan lære noe I løpet av natten. Om det står litt mer vind syd I Skagerrak, så det kan jo enda vi blir nødt til å ja, seile underbue både ned og opp til bonden. Hva sier værmeldingen? Det litt vind? Ja, den sier jo skiftene fra ja, 0 til 10 knuter. Og det kan fort ta tid, det. Ja. Og det fra nordøst? Begynner med nordøst, og så værmeldingen sier vel at den skal gå mot vest når vi liksom på høyde med Svenner. Hvis du flytter deg litt lengre nedover, så sier den I grønn veldig lite vind, så tror man forberedt på det meste. Ja.